she lives for the nightlife and trashy tattoos. She loves country music and broken in boots. Nobody can blame her for the chip on her shoulder. She finds plenty of pool table cowboys to hold her. If I could dream of like Cheyenne, if I could be just as cold as a beer in her hand, if I could move men and mountains with a wink and a grin, oh, if I could dream of like Cheyenne. Tack. Tack. Hvordan ser det? Howling from far away, just like a wolf. I don't know what is happening inside of me. I'm getting darker every second that goes away. Every person has a dark side hiding behind a mask. I don't know what is yours, but mine is a mess. It's eating me alive, can't you see? I'm falling. It's eating me alive. I'm running out of time. Can't you see? I'm falling. You're thinking I'm in pain, but I am just insane. Can't you feel? Now I'm afraid of me. Du har en utrolig fin klang i stemmen din. Den veldig behagelig å høre på, synes jeg. Du trenger å trene litt på når du ligger høyt, men jeg likte stemmen din, altså. Takk. Mm. Mia, jeg har en ekstra respekt for låtskrivere som kommer på audition og tør å fremføre et verk de selv har laget for oss dommere. Og det viser også at du vil det her. Kanskje enda mer enn folk som coverer en annen låt. Og jeg synes du synger veldig fint. Takk. Jeg elsker veldig mye det at du er tøff nok til å formidle noe såpass mørkere og alvorligere. Det viser til integritet. Dette liker vi. Ja, vi må stemme da, Mia. Ja. Det blir et ja fra meg. Ja, fra meg. Et ja fra meg, ja. Gratulerer så mye med dagen! Kjempebra jobba! Stolt av deg, altså. Kjempebra jobba. Hun var nydelig, altså. Ja. I had a dream about a burning house. You were stuck inside, I couldn't get you out. Love isn't all that it seems, I did you wrong. And I'll stay here with you until this dream is gone. I've been asleep, walking, I've been wandering all night and trying to take what's lost and broken, make it right. I've been asleep, walking.
this burning house. Marie? Vent her. Mammaen til Mari. Hun her? Kom med meg. Stille deg på blå merke. Ok. Sånn, ja. Og så kongen på plass her. Mari har nettopp sunget for meg. Ja. Og jeg vil egentlig bare si tusen, tusen takk for at du har kjørt datteren din hele veien til Loen. For å synge for meg. Vær så god. Oi. Det er den andre kongen hun synger for. Og det var helt nydelig. Tusen takk. Og det er på tide at ikke bare de kongelige får høre deg synge. Takk. Så det blir et helt åpenbart. Skal vi stemme? Vi trenger ikke, for det er bare meg og jeg. All makt. Ja, fra meg til både Mari og mamma til Mari. Tusen hjertelig takk. Tusen, tusen takk. Tusen, tusen takk. Det betyr veldig masse. Vi snakkes. Sunday morning rain is falling, still some covers share some skin, and clouds are shrouding us in moments unforgettable, you twist to fit the mold that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do, and I will gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it will bring me back to you. That someday it will bring me back to you. That may be all I need. In darkness she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to leave. Takk. Takk. Det var en veldig uheldig begynnelse. Ja. Men du sang bra. Takk. Det skal du ha. Markus, hvorfor skriver du bare låter til andre? Ja, si det. Jeg synes det er litt skummelt da. Å slippe seg litt løs, og det er vel egentlig derfor litt jeg er her også, tror jeg. Sånn dypt innerst inne. Hvis du har et låtskrivertalent, så ville det vært kjemperart hvis du kastet det bort på andre enn deg selv. Ja. Du synger veldig bra, Markus. Takk. Det er veldig hyggelig å høre. Jeg slår til med ja, ja. Takk skal du ha. Markus, kan det hende at vi får høre en låt du har skrevet selv i løpet av Idol? Absolutt. Bra. Ja fra meg. Takk skal du ha. Du vet hva det betyr, ikke sant? To ja? Ja. Er det, hæ? Ja, det er gullbillett, da! Hallo! Jeg satt og ventet på siden. Gratulerer, jeg sier ja. Gå hjem og skriv noen låter, da. Jeg skal gjøre det, altså. Ha det godt. Ha det. Adios. A few stolen moments is all that we share. You catch your family and they need you there. No, I try to resist being like on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we'd run away together.
gives you the right to be free. You said, be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. I've got to get ready, just a few minutes more. But tonight is the night that I'm feeling alright. We've been making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. Tusen takk. Wow. Det er fantastisk å høre en 15-åring synge Whitney Houston så effortless og feilfritt. Ja. Så gratulerer til begge to. Takk. Tusen takk. Det her var så gjennomført og så bra. Og så synes jeg duoen deres er veldig... Den er så fin. Jeg er så glad du kan ikke... Jeg er nesten... Ja, vent da. Det har ikke skjedd noe enda. Jeg er stor, men veldig følsom. Og, ja, men vent da, pappa. Vi må fortsatt stemme. Vi, altså, det går ganske bra. Vi kan ikke love noen ting. Jeg vil si det, Signe. Når jeg så ansikten din når jeg kom her, jeg følte det bra. Oh, my God. Jo, jo. Ja, men ikke tidsvarigheten. Men hvorfor står du opp nå, pappa? Vent da, vent da, pappa. Vær så snill. Jeg beklager. Vent litt, ja. Så jeg er veldig glad. Ja. Jeg må uttrykke glede. Ja, men kanskje det blir ikke glede. Vi har kanskje ikke sett det nå. Kanskje de sier nei. Ja, spiller ingen rolle. Jeg føler meg bra. Ok. Bra. Men nå kommer det alvorlige. Å, oh, nei. Ja. Så nå skal vi stemme. Så da begynner Silje. Fra meg så blir det ja. Ok, da en. Jeg vil ikke glede meg så mye. Okay. Jeg tror, Lisa, at gjennom prosessen som Idol kan gjøre med deg, så tror jeg du er et norsk pop-ikon. Så ja. Tusen takk. Og det blir et ja fra meg også. Vet du hva? Det blir to, eller? Nå sender jeg et. Pappa må bli med han nå. Han er på. Du kan gi det til din datter. Gratulerer så mye. Så mye, mamma. Gratulerer så mye. Veldig bra jobba. Vi ses, vi ses. Ha det bra. Ha det bra. Gratulerer. Tusen takk. Ok. Ja. Vet du, han kommer ikke til å dra hjem. Han kommer til å sove her i natt. Henger rundt. Tusen takk. I've been good for some time. I'd be lying if I said that you weighed on my mind. Been trying to give it some time. I can say that loving you is easy. I don't need to prove a single thing. Somewhere along the way, I guess you got under my skin. I put all my cards out on the table. You ain't ever gonna show your hand. I would rather hold you close than try to Tusen takk. Tusen takk. Jeg ble sjarmert og imponert over at en 14-åring kommer inn og leverer det som ingenting. Ja, det var kjempebehagelig å høre på. Stemmen din er som en blanding av en pute og et glass med kattunger. Det er bare så deilig og myk. Og du spiller jo gitaren som om den var en kroppsdel. Tusen takk. Veldig, veldig imponerende. Det der var utrolig vakkert. Du synger mesterlig. Du leker ikke, baba. Det er veldig koselig å høre. Tusen takk. Jeg vil nesten gå og legge meg her. Skjønner du? Det er der, altså. Fantastisk vakkert. Hillary, vi må stemme, da. Yes. Det blir et ja fra meg. Tusen takk. Chavez, skal vi ta den samtidig, eller? Ok. En,
to, tre. Tusen takk! Kan du gi dere klem? Ja, det fortjener veldig mye. Altså. Bra jobba, venner. Tusen takk. Wow. Ha det. Tusen takk. Mamma og pappa må være helt sykt stolte. Altså. Bra jobba. I can reach the stars, I pull one down for you, shine it on my heart, so you can see the truth, and this love inside is everything it seems. But for now I find only in the moon. If I could change the world, I would be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby. If I could change the world, oh yeah, change the world. If I could be king, even for a day, I'd take you as my queen. I ain't having no other way. And this love would rule this kingdom we have made. Till then I'll be a fool, wishing for the day, but I could change the world. I would be the sunlight in your universe. You would think my love was really something good, baby. If I could change the world, if I could change the world, baby, if I could change the world, change the world, if I could, if I could change the world. Woo! Gåsyd, gåsyd. Tore fra Sunndala! Motstand, Tore, hvor det du har funnet det? Det har du overhovedet ingen grunn til å føle på. Fy, så flink du er. Tusen takk. Det betyr veldig mye. Også. Det er helt rått å høre deg synge, Tore. Jeg tror at gjennom Idol her så kan vi få deg til å bare... Deg kan vi gjøre til en popstjerne. Så få, altså. Det er mange krefter der ute. Og noen ganger så føles det ut som hele verden er der for å liksom, tråkke deg ned. Men det gjelder å tørre å ha tro på nettopp den flammen da, som bor i oss alle. Vær veldig stolt over deg selv. Det der var vakkert. Tusen hjertelig. Jeg tror dette er min favorittaudition i år. Enkelt og greit. Det å være artist i dag er jo ikke bare å kunne synge eller slenge ut noen hits. Du må være et menneske som noen kjenner tilhørighet til og identifiserer seg med og ønsker Amen. Å følge etter Amen. Og høre på. Og du leverer på begge deler, da. Og det er sjeldent. Hør, jeg begynner å få klump i halsen her, og jeg er bare, nei, det er lyfta. Det er ikke noe lyft her engang, jo. Vi teller, da. 1, 2, 3. Ja! Du er videre! Yes! Grattis, bra! Jobba, Tore! Helt nydelig. Å, herregud, jeg er så emos. Herre, jeg er nesten feit. Bra jobba, sammen. Tusen hjertelig. Virkelig, takk for det. Takk. Vi ses igjen. Ha det bra. Lykke til. Takk for det. Walked into the room and now my heart's been stolen. Now you're all I want.
knew it from the very first moment. Cause it like came on when I heard that song, and I want you to sing it again. I swear that every word you sing, you wrote them for me. Like it was a private show, but I know you never saw me. Cause when the lights come on and I'm on my own, will you be there to sing it again? Could I be the one you talk about in all your stories? Can I be him? Takk skal du ha. Nå kommer veldig sånn fint, genuint smil. Det for at du fornøyd med? Ja. Ja? Jeg smiler også, jeg, Nikolai. Jeg synes det var fint, jeg. Du pynter rundt din stemme med en veldig fin personlighet og en varme. Takk for det. Du synger rolig og behersket, og du synger med sjarm. Og synger med sjarm er det ikke alle som klarer. Tusen takk. Det er så morsomt å se hvordan du prøver å glise. Nei. Prøver å holde tilbake det gliset der? Gjemmer seg, ja. Veldig gøy. Ikke skjul det smilet, bare smil hvis du har lyst til å smile. Jeg tenker vi kan ha noe å jobbe med her, altså. Ja, det er bra. Vi stemmer. Jeg smiler oppriktig og sier ja. Takk. Ja, nå er det ikke mye til å gjøre det noe spennende. Yes, pokker face. Ja, fortjener jeg. Tusen takk. Gratulerer. Takk skal du gi. Ja, bra fortjent. Bra jobba. Så ses vi igjen. Ja, det gjør vi. Hils Katarina. Skal jeg gjøre. Ja da. This is a man's world. This is a man's world. Nobody would be nothing, nothing, yeah, without a woman or a girl. You see, man made the boat for the water, like Noah made the ark. This is a man's home. Snakk om swag, da, mamma! Helt nydelig. Helt nydelig. Skal vi stemme, da, eller skal vi bare si... Det er jo spenninger! Det er ikke noe stemming her. Kom og ta den! En, to, og ei heidundrande tre! Ja! Kom nå hit og ta med deg! Den er tilbake til hjemmen her, så ikke glem å ta med den tilbake, så du kan synge mye mer for oss! Det der var helt rått. Du drepte det, venn. Wow! Jeg er måløs, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er vi også. Velkommen! Bra! Lykke til. Tusen takk. He left no time to regret. Kept his lips wet with his same old safe bed. And me in my head high, and my tears dry, get on without my guy. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go. We only say goodbye with words.
I died 100 times. You go back to her and I go back to black, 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 black. We only say goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to black. Vi stopper ikke å klappe, ja. Vi er til takk. Tusen takk, Jackie. Hvordan føler du deg? Litt lett, da. Ja, det skjønner jeg. Jeg følte vel liksom hele dagen så var det sånn trykk i brystet, på en måte. Men nå er jeg glad for at det var. Nå var det trykket lettet. Ja. På denne dommerjobben som vi har her, så hender det ganske ofte at man tenker at en audition er litt for lang. Mm. Men den her var alt for kort. Jeg synes du synger helt nydelig, Jackie. Og noe som er viktig når man velger en låt fra en stor sangerinne, er at enten så må man gjøre det like stort som henne, eller så må du gjøre det til ditt eget. Og det følte jeg du gjorde nå. Takk. Takk. Ja, Jackie. Jeg hadde heller lyttet til den audition her om igjen enn til Amy Winehouse. Oi. Så det synes jeg var veldig bra. Tusen takk. Jeg synes det var utrolig vakkert og mesterlig utført. Tusen takk. Jackie, det blir et ja fra meg. Takk. Ja. Det er klart det blir et ja til Jackie! Kom. Dette fortjener du, altså. Mesterlig og veldig, veldig, veldig vakkert sunget, altså. Du fortjener å være veldig sunget. Bra jobba. Så ses vi igjen. Ja, det gjør vi. Okay. Jackie! Wow.